God kveld, god kveld, god kveld, god kveld, god kveld, god kveld, god kveld. Sånn, ja. Kan dere få lov å gi hverandre en klem, og? Ikke det? Nei. I wait to see your golden smile. Feel of a thousand kisses. Oh, please stay a while. I'll reach up to hold your sunlit face. Feels like a handful of silk now. I'm in your warm embrace. Kan ikke du bare stå helt stille og rolig da? Og så tar du bare hånda di ut i lufta sånn. Kjempebra. Men du passer godt på denne her da. Husk at dette er den beste jeg har. Ikke noe tull. Alt alle. Du holder den fint. Kjempebra. Sånn, sånn. Oi! Isabella, da tenkte jeg at du skulle få lov å trylle med bildet. Så hvis du bare står der du står nå, så tar du tryllestaven, og så peker du på bildet, og så sier du simsalabim det høyeste du kan, så skal vi se om det skjer noe klart. Er du klar? Skal vi prøve? Ok, 1, 2, 3. Simsalabim! Åh! Se her da! Da ble Snehvit levende! You've been down this road for far too long. He left your love behind. But still you keep on crawling back, despite the pain inside. 'Cause all that I want is for you to be happy. Well, give me a chance to show that you can be. Well, oh,